Hei og velkommen til en ny video på min kanal. Norske byggeklosser fra 1972 har jeg nå endelig fått sett. Jeg har ikke sett denne filmen jeg gjennomfør. Jeg har sett bare noen små klipp av denne filmen her. Og jeg vokste ikke opp med denne filmen her da. Men jeg har sett noen klipp da, små klipp, men det bare det. Men nå har jeg sett gjennom hele denne filmen her. Og den fantastisk. Dette en veldig god norsk klassiker. Og det norske byggeklosset har med seg Rolf Wesenlund i hovedrollen, og eller hovedrollen, han spiller jo 7 roller. Skal vi se da, jeg skal lese her. Ekteparet Olav og Ingrid 15 kjøper tomt og hus av entreprenøren Kleppe, som lover av huset ferdig på 10 måneder. Det høres forholdsvis enkelt ut, men det varer ikke lenge før alt blir mer kaotisk. Rolf Wesenlund, som spilte i Fleksnes, mann som ikke kunne le, spiller ikke mindre enn 8 forskjellige roller i denne vanvittige bulte-til-bulte-komedien. Han blant annet snekker, elektriker, politibetjent, bankmann, rallysjåfører og ondskapsfull nabo i noe av det galeste norsk komikk har prestert. Hvilket ikke sier så lite. Bjørn Sand og Fea Stabell spiller Olav og Ingrid 15. Aropsal er Kleppe. Og i andre roller som er det ikke over flotte navn som Sølviban. Og Aud Schønemann. Og det blir ganske enkelt ikke bedre enn dette her. Så, og Dag Frøland er med en liten rolle her. Og Tegel Smo har en liten rolle her. Og dette her er en vanvittig god norsk klassiker. Jeg kan ikke forstå at jeg ikke har sett meg her når jeg var unge. Hvordan kan jeg ikke ha vokst opp med den filmen? Altså, den fra 1972. Men at jeg ikke har sett den når jeg var mindre, det synes jeg veldig rart. Men det har kommet en ny versjon av Norske byggeklosser med Anders Balsmo og faen, hun heter hun der. Hun spilte i Helt Perfekt med Tom. Hva heter hun? Ja, i hvert fall hun som spiller med Thomas Gjertsen Helt Perfekt da. Hun er med i en ny versjon av Norske byggeklosser med Anders Balsmo og Atle Antonsen som spiller alle rollene der da. Mens her er Rolf Wesenlund og spiller alle rollene. Og Trond Skeia, han er jo rallysjåfør da. Og han gjorde da stuntene da, bilstuntene i denne filmen her. Når Rolf Wesenlund spilte rallykarakteren, så var det Trond Skeia som gjorde alle stuntene da, bilstuntene. Han spilte også politisjåføren i Olsenbanen og Dynamitt Harry, der han spilte politimann som kjørte politibilen etter Olsenbanen i Oslos gater. Og jeg må si at, wow for en film, Gunnar Helgan er med her, ikke minst, må ikke glemme han, han spiller her. Produksjonen er av Egemon Iversen, og regi er av Pål Bang Hansen. Pål Bang Hansen var en av Norges mest innflytelsesrike og mest engasjerte filmkritikere vi har hatt i Norge. Forløpig nå så er det kanskje Birgit Vestmo som kanskje er den eldste og den beste nå da, filmpolitiet, men Pål Bang Hansen, jeg tror faktisk han er sønnen til Arne Bang Hansen, og Arne Bang Hansen spilte jo i Brønnedal og Spektralsteine, som professor Slatters. Men Pål Bang Hansen også, wow, han har gjort en fantastisk jobb. Jeg vet ikke, er dette spillefilmdebuten hans? Jeg er usikker. Hvis noen vet det, skriv det gjerne i kommentarfeltet. Men jeg må si at han gjør en fantastisk jobb, Pål Bang Hansen, med regien. Og musikken glimmer en av Egemon Iversen, som er en av den tiendes beste norske komponister på den tiden der. Jeg synes alle skuespillere gjør en god jobb. Arve Oppsal, veldig god, synes jeg. Og ikke minst Rolf Wesenlund, som er fantastisk i denne filmen her. Han gjør en glimrende jobb som entreprenør og snekker og rallysjåfør og ja, et cetera, et cetera. Dag Frøland, god. Torgil Smo, han er ikke så mye å spille på. Han er bare med på sånn flyttelass med Dag Frøland. De skal kjøre sakerne over da. Altså, møblene. For at liksom, ja, de skal ha en innredning, men de skal ha møblene dit også på det huset, og det er jo ikke ferdig engang. Så det er enkelt å bygge hus, og denne filmen her var jo stikk til boligmiljøet i Oslo på 1970-tallet, fordi at det var vanskelig å kjøpe seg bolig og lage bolig, og kjøpe seg hus og sånt, så
det får være film liksom stikk til dem som var liksom i boligmiljøet da, og det, denne filmen representerer veldig godt 70-tallets boligtrøbbel i Norge. Denne filmen er også tilegnet Henrik Wergeland, og det er fordi at Roald Wesenlund spiller faktisk en karakter som er veldig lik Henrik Wergeland i denne filmen. Så derfor er det da. Jeg velger faktisk å gi norske byplasser fra 1972 en 10 av 10. Denne filmen her er så aktuell. Altså, til og med når det er koronapandemi i Norge, så er det... Denne filmen er så aktuell. Den er så aktuell, og den er kanskje mer aktuell enn noen gang før. Og hvis du driver med opppussing, eller hvis jeg har folk som driver med opppussing, så burde jeg sett denne filmen her for lenge siden, for at denne filmen her er så aktuell. Den er aktuell i dag, den er aktuell når den var kommet til 1972, den var kjempeaktuell da. Og den er enda mer aktuell nå, fordi nå er det opppussingsprosjekt, altså på jobben min så er det ombygging av butikken, og ja, nå skal jo Kiwi, skal jo nå flyttes fra Bergmo ned til Malia, så blir Kiwi rett nedi her. Og det skal jo være ferdig, liksom. Vi har begynt ombygging da, men fra 30. januar da, i liksom 10 dager, så den skal være ferdig når vi er ferdig med ombygging av butikken vår på Rema da. Så, ja, det norske byklasser, det er en veldig dagsaktuell film, både for meg, for samfunnet, og ikke minst for befolkningen også det, for at den er veldig aktuell i dag, og den er immer god. Den er immer god. Så yes, dette var min anmeldelse av norske byklasser for 1972. Hvis du liker noe, gi en like, abonner på kanalen, hvis du ikke gjør det, og så ses vi i neste video. Ha det bra.